Hei, vet du hva? Du er en skikkelig drittsekk. Jep, det er du. Likte du meg litt mindre nå? Gjorde du? Fett! Ok, et poeng til meg. Nemlig, i spillet, Podcast Club, så handler det om å bli skikkelig upopulær. Miste stemmer og miste venner, miste alle slags aspekt. Og det er bra! What? Hello! Vel, for det første, jeg mente ikke det jeg sa. Jeg synes du er fantastisk å se på videoene mine. Takk for det. I de spillene her, så ser du at det tar kjempestor plass. Og dette er bare for 3 spillere. Spillet går opp til 5. Du kan spille 2 også. Og jeg spiller nå med alle modulene, så hver spiller krever så stor plass foran seg. Og det kommer litt til å være litt til også, for du kommer til å få noen ekstra greier. Så spillet tar kjempestor plass. Men selvfølgelig, du må ikke spille med alle modulene. Du kan spille med den ene, eller 2. Eller 3. Du kan velge, og det er egentlig litt greit. I tillegg, hvis du har Last Will, som dette er på en måte en fortsettelse av, så kan du spille med Last Will som en av de 3 modulene. Bare alltid den ene da. Men du får på en måte 2 spill i 1. Jeg har ikke prøvd den siste varianten der, for jeg føler det som at det blir litt for mye. Men vi kikker inn på dette spillet her, og hva som er forskjellen på modulene. Og husk, det handler om å bli skikkelig upopulær. Gjennomganger i turrekkefølge, så skal du legge ut dine hatter på områder hvor du kan gå og gjøre ting. Spillet har 2 eller 3 konkurranser, som du ser her. Da er det 3, og de er helt forskjellige. Her så er det om avstemming. Du ønsker å ha minst stemmer, mens her så er det eiendeler som gjelder, og her så er det hvordan du gjør det i sosieteten da. Du har selvfølgelig begrenset med antall hatter, avhengig av hvor mange moduler det er, hvor mange spiller det. Og begrensning på hatter betyr at du får ikke gjort alt. Og at du må gjøre en og en hatt om gangen, betyr at andre spillere vil få andre ting før deg. Det er jo helt greit. Sånn er det i sånn workout placement-spill som dette er. Alle konkurransene er helt like. Det vil si, du får kort eller andre brikker. Kortene har ikoner som gjenspiller alle ikonene i spillet, men de gjenspiller også ikoner som kun er tilhørende for den konkurransen her. Sånn som der, tommel ned. Buh, vil ikke stemme på det. Så i tilfelle nå da, med 2-3 spillere, så kan jeg legge her, her eller her, og velge en av disse bunkene da. Så kan jeg legge der. Og jeg kan ta for eksempel de 3 kortene her, eller jeg kan ta disse 2 kortene og den brikken. Jeg velger selv, men nå er det opptatt, så det er bare 2 plasser igjen her. Så da tar jeg disse, og legger på hånd. Til senere bruk. Og det her, det er sosietetskonkurransen. Den er litt merkelig. Du ser disse tingene her, det er hvordan da sosieteten ser på det. Og da skal du flytte markhøger av damer og menn ned en slags rangstige. Veldig merkelig konkurranse, men altså det er veldig enkelt å komme inn i. Ta kort, eller sett det her og gjør de brikkene. Men så har du også gamle mor, som kan virkelig gjøre det vanskelig for deg. For det er jo skryter av det. Du er jo en kjempegod gutt. Hva er dette her for noe tull? Du er jo fantastisk. Og til sist har du eiendeler. Her har du eiendeler som du kan bytte til. Og du bytter da dine verdifulle eiendeler mot disse mindre verdifulle eiendelene. Og helst med tap. Så ja, min 100-lapp kan jeg godt bytte mot din 50-lapp, hvis det er helt greit, ok? Ja, så fint da. Ja, spillet tar kjempestor plass, som sagt. Men det er også veldig fint. Det er masse duppedingser her og der, og det er masse å gjøre på. Og det er veldig mye å holde styr på. Ja, du må holde styr på hvor høyt oppe i sosieteten du er. Liker de meg for godt? Ok, jeg skal ha en valgkampanje gående nå. Men jeg er litt for bra, så jeg må sørge for å gjøre noe skikkelig dårlig. Jeg kan lage støy i parken, kanskje det hjelper meg. Eller, den der fine bilen min. Åh, så skal jeg få solgt den der. Jeg kan ikke bare kaste den vekk, for det er ikke lov. Så temaet kommer veldig godt gjennom her. Men det skurrer litt med sosietetsgreiene og... Det er liksom bare tall du gjør mot tall. Så rent sånn teknisk sett, så er dette et vanlig Eurogame. Altså, du skal miste poeng. Du behøver gjøre det, eller det, eller det. Men jeg synes det funker veldig bra. Spillet funker også med 3 spillere. Det funker fint med 5. Jeg har ikke prøvd med 2 enda. Men 5, det tar faktisk ikke så lang tid, hvis du bare gjør ting samtidig. For når du skal velge å bruke kortene dine, så gjør du det samtidig, eller ikke samtidig, men du har på en måte planen din klar, for du har de kortene på hånd, det du kan gjøre, så bare gjør det. Og med alle modulene, så synes jeg spillet er bedre enn bare 2 moduler, faktisk. Ja, det tar litt lengre tid enn med bare 2 moduler. Men du har liksom litt mer å gå på også. Du får en ekstra hatt ved å gjøre det, men du har mye mer veier å gå. Og når fokuset på hans spilleren endrer seg litt, så er det ledig for det å hoppe inn der han var i forrige runde, for eksempel. Når alle er ferdige med handlingene sine, så kan jeg begynne å spille kort på turen min.
Og da legger jeg ned brune kort her, som er sånn gjengangskort du bruker om igjen. Og så er det hvite kort, som er sånn engangsbruk, som jeg bare bruker og får en øyeblikkelig respons på. Men de brune kortene her, de gjør noe der permanente, eller kontinuerlige bonuser for hver runde, som jeg kan bruke da med å markere sånn at jeg har brukt det. Og du har selvfølgelig begrenset med antall brune kort du kan ha, men du bare bytter ut de du ikke trenger etterpå. Så spillet er veldig tilgivelig på den måten der, og det er veldig mange måter å komme hurtig å gå på, særlig de hvite, for de har gjerne sterkere bonuser enn de permanente du har nede. Og hvis du kort du ikke har lyst til å spille, så kan du ta vare på fem kort eller noe, fra runde til runde. Ellers må du hive resten, eller spille resten selvfølgelig. Men det har du altså Prodigals Club. Dette er en sånn oppfølger til Last Will, selv om Last Will kan brukes som en utvidelse til det spillet her. Litt sånn merkelig rekkefølge på ting. At utvidelsen kommer først, men ok, det funker, så, eller jeg vet ikke, men de har laget det, så hvorfor ikke? Det spillet her, det synes jeg er et kjekt spill. I begynnelsen så virket det litt sånn skremmende, for det var så mye. Oi, jeg må huske på det, jeg må huske på det, jeg må huske på det. Ok, hvis du spiller dette for første gang, spill med to moduler. Det er nok. Spill med det som er anbefalt. Og så kan du legge til possessions etterpå. Og etter hvert som du får komme inn i spillet, så er du med en gang klar for å spille med alle modulene. For det er det samme spillet. Det er bare sånne små minigames å tenke på. Ok, nå har du også disse brikkene å tenke på. Eller du har disse brikkene å tenke på. Eller ja, nå må du tenke på voting tracker. Altså, det er litt, det er bare det eneste som, det målet som er forskjellig, men ellers er spillet likt. Ut av det merkelige greiene her da. Men alt i alt så føler spillet helt som, åh, jeg klarer ikke dette her. Jeg kommer ikke i bunns på den trekken der. Jeg klarer ikke å bytte nok possessions. Jeg klarer ikke å få nok downvotes. For du vinner spillet ved den konkurransen som du har mest poeng i. Så hvis du har 13 poeng her, 0 poeng der og 0 poeng der, så er din endelige score 13 poeng. For du har 13 poeng som din meste poengscore. Så ja, har du 2 poeng der, 2 poeng der og 1 poeng der, så er din sum 2 poeng. Så du må gjøre det dårlig i alle konkurransene. Og det er det som er litt av utfordringen. Du kan ikke bare fokusere på ett område. Du må gjøre alt. Og konkurransen er hard mellom alle spillere. Og det liker det. Det er et kult, kult spill. Jeg kan sterkt anbefale, og jeg foretrekker dette her faktisk over Last Will. For jeg synes Last Will har litt, tar litt for lang tid i forhold til hva det er. Og dette har litt mer gjenspillbarhet også enn Last Will. Så absolutt sjekk ut Prodigals Club fra Check Games Edition. Ok, takk for at du så på denne episoden av Batman Takas. Og en liten til, hvis du har lyst til å støtte prosjektet mitt her, så se gjerne at du kommenterer videoene mine, enten på YouTube eller på hjemmesiden min. Eller, kjekk inn på min Patreon-konto, hvor du kan støtte meg finansielt, og faktisk få stemme på hvilket spill jeg skal anmelde i fremtiden. Så det er jo noe å tenke på, ikke? Greit, takk for nå.